Hver morgen klokka sju står jeg opp og kler på meg, og setter meg bak rattet og kjører straks i vei. Det er så mange ting som vi to må huske på, men jeg og lastebilen er til å stole på. Tra-ra-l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 a. Men jeg og lastebilen er til å stole på. Vi har en kjøreliste, og den er veldig lang. Men jeg og lastebilen, vi tar en liten sang. Og sangen er en vise, en lystig liten trall. Men ingen glemmer jobben, den blir gjort i alle fall. Tra-ra-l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 a. Men ingen glemmer jobben, den blir gjort i alle fall. Og folk som bor i byen stiller klokka etter oss. Vi er der på minuttet med varene forstås. Og lastebilen hoster, og det betyr som så. Bert, Bert, nå er vi fremme, nå kan jeg puste på. Tra-ra-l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 a
pakker med egg og melk i spann. Og bak på planen ligger alt jeg har gjort i stand. Og først når kvelden kommer og alle har fått sitt, kan jeg jo laste bilen for fred og hvile litt. Tra-ra-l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 a. Kan jeg jo laste bilen for fred og hvile litt. Nei, men er det mørkt hos en Jens Petrus i dag? Nei, du har ikke sett på maken. Det kan jo være for dette her, da. Ja, ja, ja. Hva er det for noe? Hva er det midt på natta, da? Er det jul? Er det jul? Kommer du her midt på natta? Er det rent noe? Midt på natta, du liksom. Vet du hvor mange klokker er? Nei. Nei, kunne du tenke meg det? Nei. Du skulle vært åpnet for et kvarter siden, skulle du. Du har forsovet deg, Jens Petrus. Har jeg forsovet? For et kvarter siden, sier du? Nei, er klokka så mange? Ja, så mange er den. Er den det? Ja. Jeg tenker at det er så kaldt på beina. Du får komme inn, du får komme inn. Jeg skal komme inn. Sånn, ja. Hent meg, lukke døra. Tenne på lyset, altså. Du skjønner, jeg kom med to pakker til deg som jeg hentet bort på jernbanestasjonen. Nei, har du gjort det? Ja. Nei, du er vel en god venn. Aha, ja, du skjønner, disse pakkene, dem har jeg ventet på. Sier du det? Ja, det er sålelær, ser du. Ja. Og så er det bekatråd som jeg skal ha til å få sydd ferdig det som jeg skal ha ferdig til jul. Ja, det er klart. Men når du først har kommet og vært så snill og hentet dette, så får du få en dropp av kaffe sammen med meg da, vel? Ja, takk som by. Det skulle smake godt, du. Bare se her. Ja, du store verden. Ja, kanskje du er så snill og slenger over kjelen, du da, mens jeg stiker inn og hopper i klea mine. Ja da. Hvis du finner kaffe i den runde boksen på hylla der. Jaha, det er vidt. Tra-ra-la-la-la-la-lei, ja, da-rei-da-rei-da-dei, da-ra-pa-la-pa-la-pa-lei, ja, da-ra-la-la-la-lei. Du, Jens Petrus? Ja? Det blir nok dessverre ikke noe koselig kaffe til dette her, gitt. Jeg skjønner, det finnes ikke et kaffekorn igjen i hele boksen. Hæ? Tombola! Niks! Er det noe for noe? Er det ikke noe igjen? Jo. Er den tom nå igjen, da? Ja. Jeg skjønner ingenting. Nei, kan du skjønne det? Hvem er som drekker opp all kaffen min, da, tror du? Kan du skjønne det, du? Ja. Det blir fort tomt, vet du. Jaha. Ja, det er ikke noe annet å gjøre, da, tror jeg. Nå skal ta seg en tur bort på lageret oppe i gata her og fylle. Ja. Da får du bare slå deg ned så lenge, du, da, Jul. Ja, da, takk. Så skal jeg ta første morgenfly til fru Fransen i kolonialbutikken. Andersen! Hei, Jens Petrus! Jens Petrus, er du så fort da? Å, Gud, skremme meg sånn. Det er bare meg. Er det deg? Du skjønner, Jens Petrus, har du hørt det? Har jeg hørt hva for noe? Og da har du ikke hørt det. Hva er det jeg ikke har hørt hva for noe? Du skjønner, borgermesteren var innom her nå og spurte om vi
vi i Bresekvartetten altså kunne tenke oss også å medvirke ja, ved forestillingen her foran rådhuset. Hva du sier for noe? Ja, vi. Skulle vi i Bresekvartetten ja. Medvirke? Virke? Ja. Virke, ja. Medvirke? Spille, altså? Ja. Nei, det kan vi ikke gjøre. Jo, da visst kan vi vel det. Husker du ikke? Ja, vi var jo med her ved åpningen av Julegata, vet du? Ja, det var vi jo, men det var jo bare kjente som var sammen med oss da. Men her kommer jo mange fremmede folk. Og nei, jeg skjelver i buksa bare snakker om det. Nei, du. Jeg tør ikke med sånn fremmed publikum. Vi blåser i det. Ja, vi blåser i orden også. Ja, det blir vi. Ja, for vi er fire glade musikanter vi. Og vi spiller. Det gjør vi. Ja, nei, du skjønner, jeg har så litt av tid. Skal vi ikke? Gå inn og øve litt. Nei, jeg kan ikke det nå. Jeg skal til fru Fransen. Nei, jeg skal bare til fru Fransen og hente kaffe til jul. Nei, ikke til jul, men til jul. Ja, så til... til lastebileier jul. Nei, det blir... Dette kommer til å ta så lang tid. Jeg tror du får stikke inn til Tøflus. Jeg be han å snurre film for deg så lenge, så henter jeg kaffen imens. Skal jeg gjøre det? Ja, nei... Du, ja, men da kan jo vi kanskje se en liten Jon Blund, vi. Hva? Snurrfilm. Beskyttelse mot enhver form for forsømmelse, grusomhet og utnytting. Jul, her kommer jeg med fin nybrent kaffe, ser du. Nå skal det bli en god kopp. Ja, jeg beklager at det tok så lang tid, men skjønner jeg møtte han Rosengren.
oppe i gata, han hadde nyheter å fortelle, ser du. Vet du at blæsekvartetten, vi skal spille på juleforestillingen. Og så borte fru Fransen, hun skinner jo som en sol, bare jeg kommer inn i kolonialbutikken hennes. Så det tok litt tid der, og... Jul? Jul? Hva gjemmer du deg nå? Jul? Bø! Nei. Nei, ikke der heller. Han kanskje har måtte gå. Sj, hva er det for noe? Hørte du noe? Der var en oppe på loftet. Var ikke på loftet, da. Jo. Det er en tyv. Det er noen som... Noen som går på loft. På loft. Tyv. I lovens navn, stopp, tyven! Hva? Hjelp! En tyv som roper om hjelp? Det var meg som skulle rope om hjelp, ja. Hvem er du, da? Hjelp meg ut, dette her, Andersen! Andersen! Andersen, kjenner du meg da, Nisse? Ja da, ja da! Hvem er du, da? Se å få meg ut, det var i jul, jo! Er det jul? Ja! Åh, det er deg som var inne, ja. Åh, jeg satt fast i det. Ja, det var ikke noen julenisse. Du var ikke nisse. Nei, du var bare jul. Ja. Ja, ja, men det er koselig det. Hvorfor tok du på deg denne maska mi da? Skremmer meg sånn. Hvorfor tok du på deg maska mi? Jo, du skjønner jo at jeg kom til å tenke på... Du ble så lenge borte. Og så kom jeg til å tenke på pakka da, vet du. Ja. Julegaven til Fridoline, kona mi. Ja, ja, ja. Ja, og så tenkte jeg at jeg skulle gå opp på loft og se om han lå bra. Og det gjorde den. Ja, jeg sa jo til deg at den lå bra. Den. Ja, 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 ja. Ja, så så du denne, da? Ja, så lå den midt fra nesa på meg, da, skjønner du. Kunne du jo ikke de, da? Nei. Du tok den på deg. Ja, ja, ja. Ja, det er koselig for meg å være litt nisse igjen også. Ja. Ikke bare jul. Nei, nettopp. Det er jul hele året, du. Ja, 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 ja. Ja, nå skal vi kose oss med litt kaffe, da. Ja, det skal bli godt. Nei! Hva? Hva er det for noe? Jeg må stikke, jeg, gitt. Stikker? Jeg har litt av tid. Nei. Jo, du skjønner, jeg har hele bilen full av pakker og greier som ja, jeg skal levere. Ja, men du har vel en fem minutter nå på meg. Nå har du somlet så lenge, Jens Petrus, som ja, er nødt til å kjøre. Tenk på alle som står og venter, Egert. Jeg ble heftet, ser du. Ja, ja, sånn kan er du det, sa det. Kan du ikke? Har du ikke tid? Nei, jeg må tenke på alle som ja, står og venter. Ja, det får vi gjøre. Men du, jeg kommer inn om en annen dag, ja, så tar vi en god kopp kaffe, hva? Det kan vi gjøre. Ja, det gjør vi så det. Så kan vi glede oss. Glede oss sammen, da. Ja, ja. Da kan vi glede oss. Når vi har litt bedre tid. Ja, vi gleder oss, vi glade jul. Ja, det gjør vi. Takk for noe, du. Takk for noe. Takk. Ja, det var ikke så mye det, da. Ja, ha det godt. Ja, ja. Nå må vi ta kaffen min alene, da. Det er ikke noe å gjøre ved det. Nei. Disse kunne jo han jul fått med seg, de jo. Det er jo skoene til han. Til han snekker høvle, det. Han snekker høvle som sa at de skoene måtte ha igjen i dag. Ellers så fikk han bare flis i toa igjen, sa han. Hei! Hei, Jørgen! Du kommer som bestilt, du, gitt. Ja, men hvordan kan du komme her nå, da? Skal ikke du være på skolen? Nei, det skjønner. Læreren var forkjølet av vikaren. Fikk ikke startet bilen sin. Og så har dere fått fri, da? Ja. Det var vel flaks, vel. Det var kjempeflaks, du. Ja, det var flaks for oss begge to, for jeg står akkurat her med skoene til han sneker høvle. Ja, og den tenkte jeg skulle fått levert til, for han må ha dem i dag, ellers får han flis i toa, sier han. Ja. Du vet hvor høvle bor han?
Ja, ta ned i svingen, så bare... Forresten, du, Jørgen, nei. Når du har fri hele dag, så behøver vi ikke mase så fælt. Da koser vi oss litt først, synes du ikke det? Sett deg ned, da. Skal vi se om vi kan finne litt av kromkaka, så prater vi litt sammen og sånn. Du, si meg først, har du besøkt mamma nå? Har du? Ja, pappa og jeg var hos henne i går kveld. Var du der i går kveld? Ja, hvordan står det til da? Har du fått... Nei, ikke ennå. Har ikke det? Nei, men det kommer snart da. Ja, gjør nok det, skal du se. Du, men... ja, og først skal vi kanskje se hvor mange dager det er inn til jul før vi begynner å prate sammen. Skal vi se. Hvor mange dager er det her da? Kan du telle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dager, ja, men vi skal ta vekk en, ikke sant? Så tar vi vekk en i dag... Og da blir det igjen? 9 dager igjen til jul. Akkurat, 9 dager igjen til jul, ja. Ja, nå skal Jørgen og jeg prate litt, altså, kanskje. Ja, du, nå skal du prate.